God dag, det her er en ny episode av Norsk kultur. I dag har vi med oss enda en ny spennende kultur, og det er strektegningkulturen som Thea guider på et museum med. Thea, kan du fortelle oss litt om disse berømte maleriene, eller skal jeg si strektegningene, på veggen? Vi skulle, her er fine tegninger av masse sånne streker, og det er en mann som måker i sne, så det er, her bor han, det er fra, det er Egil Torun Nissen som en melodi, strekte som vi sier her i Norge. Så vi ser at her bor han bor i disse finløte husene, han måker sne. Så det er bare tøffelig for disse norske stautekerne. Og hvis vi går videre borti her, så ser vi mye som snurrer rundt, ikke sant? Og så har vi de trærne her som går opp. Og det er altså også Egil Torun Nissen som har meldt de her. Og det går bare opp. Sånn som du vet, de her trærne som går opp. Og det var sånn de bodde her for 30 000 år siden, ikke sant? Ja, vi ser at dette er meget spennende. Vi har også med oss noen gjester, eller skal jeg si kunstinteresserte personer, som er her for å se på disse berømte strektegningene. Maria Ekre, kan du fortelle oss litt om hva du synes om denne norske kulturen? Det er jo veldig interessant, egentlig, fordi man ser jo at det er veldig nydelig. Det er jo liksom, det skjer ting med hjertet, liksom. Alle disse stakkars husene, på en måte bare leke som det til julet. Da fikk man inspirasjon. Ja, jeg synes det er veldig, jeg blir rørt. Ja, man kan da forstå at det er meget rørende. Og vi ser at Egil Torun Nissen har brukt veldig sin sjel for å få til dette her. Han har lagt mye av sin kjærlighet og inspirasjon fra ordentlige naturreservat. Så vi bare, ikke sant? Ja, da sier vi takk til Heidal Skolekunstmuseum. Det her var nok et innslag av norsk kultur. Følg med i neste episode.